Løsning på den første oppgaven. 120 elever er 40%, så 1%, det blir 120 delt på 40, og det er jo 30, så 100% er lik 30 ganger 100, som er lik 300, og det går, det er 300 elever på skolen. Det er da løsningen der. Denne flaska som inneholder 20% saft, det er jo sånn at vannet utgjør det som er igjen av flaska, altså 80%. 80% er vann. Så 1% er jo 10 delt på 80. Og hva får vi da? Vi får jo en åttendel. Som er det samme som 0,125. Og 100% blir da 0,125 ganger 100. Plutselig kommer to plasser mot høyre på 12,5. Og her er jo desiliter. 12,5 desiliter. For å gå fra desiliter til liter, så deler vi på 10. Da flytter vi komma en plass mot venstre, så vi får 1,25 liter. Flaska rommer 1,25 liter. Det er da løsningen på det. Håper du fikk det til. Og så går vi videre etter.